opplevd et verdenskart. Dere setter gul strek under Europa. Her sitter elever på Presteia skole og har undervisning på en skjerm. Bøkene i klasserommet har blitt erstattet med Chromebook. Liker du best lærebøker, eller liker du digitale hjelpemidler? Jeg liker begge deler, fordi at det kan bli litt slitsomt å bare se på en skjerm. Og så er det noe med å lese en bok også. Jeg tror det er bra å variere. Det mener Edith Therese Hoff, som er lærer for 7. trinn. Bøker er jo bra, for da er det veldig konkret hvor du skal jobbe. Men selvfølgelig, det problemet med bøker er jo at de blir fort utdatert. Nettbrettet stjeler jo litt fokus, for der er jo veldig mange andre ting som er spennende å kikke på der. Veldig mange søker jo på ting de ikke skal søke på. Det er lettere å holde tråden i bøker, for skjermen kan liksom bli liksom forvirrende av og til. Rektor Wenche Krogstad mener det er en kobling mellom hånd og hode, og mener elevene mister noe når de ikke skriver for hånd. Nei, vi skriver ikke så mye i skrivebøker lenger. Jeg tror det er bra å variere. Så mer vekk fra boka, men samtidig så er boka viktig.